Jeg har lagt en snedig plan for å overta hele Anker Hansen-konsernet, Eva. Å, så spennende. Georg? Ja, du trodde kanskje at jeg var død, men det var jeg altså ikke. Jeg har bare levd det røffe og tøffe rockerlivet. I 10 år? Ja. Var skikkelig langt nede med dop og dritt. Dro til Sverige på rehab. Så gikk det oppover. Ja da. Hadde en svær hovedrolle i Cornelius Christ Superstar. Og så spilte jeg en film hvor Jesus Vresvik. Faen i helvete! Satan! Helvete! Det går bra, Georg. Bare prøv igjen. Kos dere på Cleo.